Bak fire vegger så har jo alle hver sin historie. Og jeg har alltid brent litt for å komme nært det. Mitt navn er Kristine Solvåg-Hoti. Jeg er 25 år gammel. I dag så jobber jeg i Selje kommune under NAV som flyktningkonsulent. Født og oppvokst i Ålesund. Jeg gikk på høyskolen i Volda og ble utdannet som sosionom. Det å få møte så mange mennesker hver dag. Man føler jo at man har hele verden innom sitt kontor i løpet av en dag. Så det er helt fantastisk å jobbe i NAV. Helt fra jeg var ung, så har jeg syntes det har vært veldig kjekt å samhandle med ulike mennesker med ulik bakgrunn enn deg selv. Jeg liker veldig godt å male. Så var jeg på et tankestadie der jeg skulle bli grafisk designer og starte første år i Volda. Men så fant jeg ut at det ble for ensidig. Jeg fikk ikke møte så mange folk som jeg ønsket. Så da tok jeg veien til å bli sosionom. Veldig allsidig og kjekk utdanning.